Da er jeg så heldig å ha med meg Ove Østli, førsteamanuensis fra NTNU. Og Ove, aller først, hva din erfaring med Flipped Classroom? Ja, jeg startet med det forholdsvis lang tid tilbake, allerede i 2008-2009, tenker jeg. Da jobbet jeg som matematikklærer på videregående, og startet på en måte å flippe da. Og så fikk jeg jobb etter hvert på lærerutdanninga i høyere utdanning, og innenfor det faget jeg jobbet mest med, som kroppsøving. For det var et fag jeg hadde lyst til å utforske det her i. Men når jeg jobbet i skolen, så hadde jeg følt ikke at jeg hadde tid til det. Men når jeg jobbet på høyskolen i Sør-Trøndelag i en del år, som nå da har vært slått sammen og er igjen til nå, så har vi jobbet mye med flipping i kroppsøving i lærerutdanning. Da. Og det er jo et veldig diverst fag. Altså, vi gjør veldig mye forskjellige ting, alt fra praktiske aktiviteter til mer teoritung emner som mer, ja, som litt tyngre, sånn teoretiske aspekter som det med motorisk utvikling og teori om hvordan bevegelser læres i kroppen og så videre. Og da har jo jeg og mine kollegaer, og flere av mine kollegaer da, flippet. Vi har brukt det på forholdsvis mange ulike områder. Noe av det siste jeg flippet nå var vel eksamensinfo. I stedet for å bare samle studentene våre og fortelle alle rammer og alle våre tanker og forventninger omkring eksamen, så tenkte vi at vi må heller spille inn en video. Så gjorde vi det, og så arrangerte vi ettertid en spørretime, som gjorde at studentene kunne koble seg på da, og spørre hvis de hadde spørsmål utenfor den videoen. Så har vi brukt det i emner som er veldig praktiske retter. Jeg underviste et emne som går på dans, og der skal det være både norsk og utenlandsk tradisjonsdans, så der har vi faktisk flippet. Og så har vi også flippet i emner som går mer på motorisk utvikling, og der studentene skal tjene seg kompetanse om ulike teorier på hvordan bevegelser læres da, hos barn og unge. Og hvordan ser du for deg forskjellen på å flippe praktiske og teoretiske temaer? Ja, det har hatt på en måte litt ulik hensikt når vi har gjort det, og det er noe vi har på en måte tatt utgangspunkt i da, når vi har flippet. Vi må jo på en måte ha sett for oss litt hva er det vi på en måte ønsker at studenten skal vite på forhånd når han kommer til undervisning. For vi har fortsatt tenkt at den undervisningen vi har sammen med studentene når vi er på campus, at det er på en måte ryggrad, og det er det som er det viktige her. Men av og til så er det også veldig viktig at de kommer inn i dere læringssituasjonene med mer, enten at de har mer kunnskap, eller mer oversikt, eller har reflektert over ting når de da kommer til oss, og vi skal være sammen og gjøre ulike aktiviteter. Og i de mer praktiske emnene så har det kanskje vært informasjon om hva vi skal jobbe med, spesielt det med å ha fått studentene til å sette for seg hva vi skal øve på. Jeg gjorde blant annet, jeg underviste blant annet da, i norsk tradisjonsdans der at studentene mine skulle lære seg seksmannsreel. Og det er jo en veldig artig tradisjonsdans som jeg har brukt mye ute i skolen, for det er en dans som elevene ute i skolen synes er veldig artig å lære seg å få til. Derfor har jeg tenkt meg å få studentene mine til å ta med seg videre. Da. Og det er klart, før så er jo det klart på et eller annet en eller annen måte så har jeg måttet ha visst hvordan seksmannsreel er når studentene mine kommer på campus. Og det er klart at en person skal vise hvordan seks personer beveger seg sammen, som de gjør i seksmannsreel, så har det tatt utrolig lang tid å få elevene til, å få studentene til å på en måte forstå hva er den Ove prøver å lære oss her. Og det, de videoene da, gitt dem på forhånd har blant annet rett og slett visst dem hvordan man øver til å gjøre seksmannsreel, noe som gjør at når studentene kommer på campus, så har de allerede da et bilde i hodet. De har liksom visualisert hva er det vi skal øve på. Noe som gjør at man kommer i gang med øvinger mer eller mindre med en gang. Og så har vi jo gitt informasjon, for eksempel i forhold til turer og friluftsliv. Så har vi jo altså det er mye informasjon vi ønsker å gi studentene, både i forhold til hva vi skal ha med oss, hva vi skal gjøre, hvor vi skal dra. Mange ulike sånne læringsmomenter som vi da har lagt til videoer, sånn at de kommer mer forberedt, og det vi bruker mindre tid på å formidle sånn mer informasjon da.
Og innenfor emner der vi har jobbet mye med motorikk og bevegelseslæring, så er det jo da å forklare ulike teorier på hvordan bevegelse og kroppslig læring foregår, da. Og det er det jo ulike teorier på. Så har vi da laget videoer der vi går inngående forklarer de hele teoriene. Og det er jo videoer og forberedelsesmateriale til at de kommer på campus, og så jobber man da kanskje mer praktisk rett enn det vi hadde gjort før. For før så var det en del av disse emnene kanskje mye innslag av forelesning, altså, så vi skulle forklare ulike teorier på hvordan bevegelse læres i en kropp. Men nå på en måte kunne studentene forberede seg på det her, så da har de et bilde i alle fall, en oversikt over ulike teorier, og så kommer de på campus, og så kan vi heller prøve ut og gjøre ulike aktiviteter, og så diskuterer vi heller da i gymsalen mens vi gjør ulike aktiviteter, hvordan disse ulike teoriene kommer til spill, da. Og hvordan man kan på en måte gjenkjenne læring, og hvordan man kan diskutere og forstå kroppslig læring. Noe som gjør at vi har klart å flytte en del det som kanskje var mer forelesninger til å heller være arbeid i mer praktisk art. Og, hvordan ja. Har undervisningsmetoden blitt tatt imot av studentene dine? Vi har veldig god erfaring med det, og som sagt, til litt som ulike typer undervisning, så har vi hatt litt ulike hensikt, og innenfor det med det motorisk læring, så synes studentene at altså, mye av dette stoffet er veldig vanskelig å forstå når de leser i bok. Og studentene våre kommer inn med veldig ulik bakgrunn. Noen har gått videregående og hatt kroppsøving, de har vært elever i kroppsøving i 13 år, men ikke noe mer enn det, mens noen kanskje har gått idrettsfag og lest og fått med seg litt mer omkring det her, og noen kanskje også har tatt fag på universitetet før de kommer til oss, at de kanskje har en studert en årsenhet i noe og kan ganske mye da, som gjør at altså, de kommer inn med veldig ulikt nivå og forståelse for det med kroppslig læring for eksempel. Noe som har vært utfordrende når vi skulle hatt forelesning, for noen så blir det elementært, og for noen så er det langt over deres fattigevne, som gjør at med å lage disse videoene, så kan de som har behov for å repetere det, se det flere ganger, og de kan stanse opp, og de kan på en måte da diskutere om med andre, for å få en sånn grunnforståelse for disse teoriene, og så kommer de på campus, og så jobber vi med det her sammen. Da. Og vi har jo intervjuet dem, og vi publiserer en studie på det her nå, der de sier at altså det er en helt annen måte for dem å klare å stille forberedt, noe som også har med motivasjon for å komme på campus og komme til undervisning, er at de føler seg det lettere for dem å faktisk forberede seg da, med å ha det i form av en video der vi forklarer teorien i stedet for å lese seg til dem. Da. Bare for at det er helt krystallklart, dine studenter sier da at de føler seg mer forberedt i det flippa klasserommet enn det de var tidligere i det tradisjonelle. Ja, altså det er mange, flere av dem sier i intervjuene vi har tatt med dem at endelig føler de seg forberedt når de kommer. For før så har de hatt litt sånn de har møtt opp og kanskje skyndt seg å sette seg bakerst fordi de føler seg dårlig forberedt. Så de er mer forberedt og de er bedre forberedt. Og det opplever dem som en veldig god følelse da, å komme inn på campus til undervisning med å faktisk føle seg forberedt. Og tørs å rekke opp handa og spørre og ting. Mens de før var veldig snar med å sette seg bak, for de hadde kikket litt i boka og så syntes det her var utrolig vanskelig. Og da vil man på en måte ikke involvere seg i læringssituasjonene når vi først er på campus. Så i de mer teoretiske delene av emnene våre, så er det på en måte det vi har sett som sånn hovedeffekt. Mens kanskje mer i den andre retningen, når de har fått forberedt seg til undervisningen i dans, så er det veldig mange som da sier at det har noe mer med at jeg synes det var utrolig nyttig å faktisk se hva det var vi skulle gjøre for noe. Fordi de var usikre på om disse aktivitetene vi skal gjøre, var at de skulle klare det, at de syntes det var, altså det kanskje før at det stod bare dans, så var det en del som tenkte, og spesielt gutter som tenkte at det her er jeg veldig skeptisk til, så de var veldig sånn lavt motivert for å komme til undervisning. Men når de da fikk sett akkurat hvilke danser vi skulle øve på, så sier de, ok, da, men det her skal jeg få til. Og da har de faktisk mulighet til å øve seg litt på forhånd hvis man var litt usikker på det her. Så da målte vi mer det som mestringsforventning, da. Altså at de har litt mer trua på å få til ting, og da, at motivasjonen for å komme og delta i undervisningen, i tillegg til at vi tok vekk mye tid til instruksjon. Da.
at du kunne gå rett på øving, praktisk øving. Erfaringsmessig så er det jo litt utfordrende å bytte pedagogisk rammeverk og undervisningsmetode for både studenter og lærere. Har du møtt noen utfordringer på din vei med å legge om til Flipped Classroom? Ja, for min egen del så var jeg veldig opphengt i at det her har jeg ikke tid til. Spesielt når jeg jobbet videregående, så gjorde jeg det i matematikk, men jeg gjorde det ikke i kroppsøving, for jeg tenkte jeg har ikke tid til å gjøre det. Men så har jeg jo sett etter hvert at det tar jo ikke så mye tid som man kanskje tror, og så må man jo tenke at det her er mer en investering i tid da. Og så er det jo en utfordring der med å finne gode verktøy som både er lov å bruke og som er brukervennlig. Og for min egen del som har hatt veldig interesse for det teknologiske i skolen, så har det jo vært en sånn veldig stor bøyg der med å sette seg inn i verktøy og prøve ut verktøy, for jeg synes det har vært veldig artig da. Men når jeg jobber med kollegaer og jobber, jeg har jo hatt mye workshops rundt omkring og sånt, så er det jo veldig ofte det som dukker opp da, at den troen på egen teknologisk ferdighet er veldig lav hos veldig mange. Noe som tenker at jeg klarer ikke også å lage videoer for eksempel. Men mitt mantra har jo vært at du må da finne videoer som er ferdige og begynne å prøve ut denne type den rammeverk gjennom å bruke andre sine videoer først kanskje. Det kan jo være at du skal ha undervisning om badminton for eksempel. Du trenger ikke å lage en video om hvordan man skal holde en racket. Det finner man jo utrolig mange av på nett. Så får du elevene dine til å se det her på forhånd. Så slipper du å begynne å bruke tid på det, på hvordan man skal holde racketen for eksempel når vi kommer til undervisning og skal spille badminton. Så start i det små, start med andres, har vært litt mitt mantra, fordi det ofte den bøygen har ikke tid, eller så har jeg ikke ferdighetene til å gjøre det sånn, de teknologiske ferdighetene. Hvor viktig har teknologien vært for å få til den forandringen du har gjort nå? Hadde du fått det til uten? Er det klart, teknologien jo veldig viktig, og jeg ser jo veldig stor forskjell fra når jeg startet med flipping i 2009-2010, men da også brukte jeg andre videoer. Da var det en som heter Lektor Tue, som nå, han jo den som driver Campus Increment nå. Da var jo han matematikklærer og laget videoer til læreverket i matematikk, sånn som, det samme som jeg brukte da, og da kunne jeg jo på en måte bruke hans videoer. Men det jeg ser nå jo at man kommer utrolig langt bare med en telefon eller en iPad. Altså kvaliteten på opptakene synes jeg jo såpass bra gjennom telefon og iPad, og likadan de verktøyene man har som ikke koster all verden, så får man raskt laget videoer, så har jeg jo brukt ulike verktøy som kan på en måte klippe for eksempel YouTube-videoer. Edpuzzle for eksempel kan jo på en måte klippe videoer som allerede ligger på nett hvis du tenker at du skal ha bare noe i midten eller en del av videoen som ligger der og sånt. Men man må på en måte utforske og bruke verktøy. Og kanskje en annen utfordring er jo læringsplattformer. Altså man har ganske ulike læringsplattformer på ulike universitet eller på ulike skoler, så må man jo finne på en måte. Men det jo tenkt, det må man da gjøre sammen med studentene, altså i hvilken form og på hvilken måte skal man formidle det stoffet til studentene som man ønsker at de skal se på forhånd. Så det jo litt utfordring, synes jeg. Vi skifter jo av og til plattformer, og så det ulike plattformer på ulike plasser.